Jeg tror på en Gud som kan gjøre under og mirakler. Og i Det nye testamentet så leser vi om mye av den slags. Jesus gjør vann til vin, han helbreder de syke, han driver ut onde ånder, han vekker opp døde til og med. Men det var én ting Jesus ikke gjorde, og det var å gjøre mirakler på bestilling. Og det er en tekst akkurat om det som jeg tenkte jeg skulle lese i Matteus 16. Og der leser vi. Fariseerne og saddukeerne kom til ham og fristet ham og ba ham vise dem et tegn fra himmelen. Men han svarte og sa til dem, om kvelden sier dere, det blir godvær og himmelen er rød. Og om morgenen, i dag blir det uvær, for himmelen er rød og mørk. Himmelens utseende vet dere å tyde, men tidens tegn kan dere ikke tyde. En ond og utro slekt krever tegn, men tegn skal ikke gis dem uten Jonategnet. Og han forlot dem og gikk bort. Jeg skal innrømme at jeg synes dette er en litt vanskelig tekst. Hva er det Jesus vil si oss? Og hvorfor sier han det han sier her? For la meg begynne med å si at jeg har jo egentlig litt forståelse for fariseerne og saddukeerne som kommer til ham. Og sier vi vil se tegn fra himmelen. Er ikke det helt greit? Er det ikke naturlig at mennesker som spør seg om Jesus virkelig er Guds sønn og Messias, er det ikke naturlig at de går til Jesus og sier vi vil se tegn? Vi vil ikke tro i blinde. Vi vil ha en grunn for å tenke at du er Messias. Og likevel altså, så er Jesus veldig brysk, hard med disse. En ond og utro slekt krever tegn, sier Jesus. Hvorfor er han så avvisende? Jeg har fundert mye over det. Hva kan grunnen være for at Jesus ikke gjør tegn på bestilling? At han bare ordner opp når han får denne type henvendelser? Og jeg har kommet fram til noe jeg tror er sant og stemmer overens med Bibelen. Og det er at hvis vi mennesker først og fremst stiller krav til Gud, så dytter vi egentlig Gud bort fra oss. For vi mennesker, vi har faktisk ikke rett til å kommandere Gud. Hvis det faktisk er sånn at Jesus var Guds sønn, sendt til oss fra himmelen, og fariseerne og saddukeerne, det var syndige, svake mennesker som trengte en frelser. Da blir jo noe feil når disse går til Jesus og forlanger et tegn, krever at han beviser hvem han er. For det er jo han, det er jo Gud, som kan stille oss til regnskap, som kan kreve noe av oss, som kan kreve at vi lever gode liv, fordi det er han som har skapt oss. Og jeg tenker kanskje denne teksten forteller oss at hvis vi forventer at Gud er en slags bønnesvarmaskin, hvis vi forventer at Gud er den som bare ordner opp, som svarer momentant, øyeblikkelig, når vi kommer med våre spørsmål, våre bønner, da slutter han å være den hellige, opphøyde, mektige Gud. Med andre ord, når vi mennesker krever noe av Gud, krever tegn som disse gjorde, da står vi i fare for å stenge Gud ute av livene våre. Vi kan ikke forvente at Gud er den som hopper når vi sier hopp. En god, allmektig Gud lar seg faktisk ikke kommandere rundt av små og syndige mennesker. Og det er faktisk noe vi møter i andre bibeltekster også. Og jeg skal lese fra Jesaja 57,15, et tankevekkende vers om akkurat dette. For så sier den høye, den opphøyde, han som troner for evig, han som bærer navnet hellig. I det høye og hellige bor jeg, og hos den som er knust og nedbøyd i ånden. For å gjøre levende de nedbøydes ånd, og gjøre de knuste hjerter levende.
Her sies det to ting om Gud. Ja, han sier det egentlig selv i denne teksten. To ting om hvorfor han kan oppleves litt fjern, litt langt borte. Det første er jo det litt sånn opplagte. Han bor i det høye og hellige, som det står i denne teksten. Og fordi vi mennesker er syndere, fordi Adam og Eva gjorde sitt opprør mot Gud, ja, så går ikke Gud midt iblant oss. Han er den hellige, han bor i det høye og hellige. Eller som det står i 1. Timoteus brev 6:16, Gud bor i et lys dit ingen kan komme. Det er en del av det å være Gud. Det er at han er opphøyd, hellig og på den måten fjern. Og hadde Gud kommet oss nærmere, så ville det jo gått oss ille. Til Moses sier Gud et sted, «Intet menneske kan se meg og leve.» Intet menneske kan se meg og leve. Gud bor i det høye og hellige. Men så står det også at han bor hos den som er knust og nedbøyet i ånden. Gud kan altså komme oss mennesker nær. Han kan møte deg. Han kan møte meg. Men det er bare en type mennesker. Det er ikke de som krever tegn. De som ber Gud om å ordne opp, ellers vil de ikke ha noe med han å gjøre. Det er en type mennesker som Gud vil bo hos, og det er de som er knust og nedbøyd i ånden. Og så blir jo spørsmålet både til deg og meg, er jeg et sånt menneske? Som ikke kommer til Gud og forlanger tegn. Men som er et nedbøyd menneske, som tigger og ber om at han vil gi meg nåde. Og så sier jo Jesus også i teksten jeg begynte med, at Jonategnet finnes. En ond og utro slekt krever tegn, de skal ikke få noe tegn, men Jonategnet skal de få. Og Jonategnet er jo oppstandelsen. Og det må jo også bety at Jesus sier ikke til deg og meg at vi skal tro i fullstendig blinde. Han vant tross alt over døden, gikk ut av graven, seiret over død og grav. Det er det ultimate beviset på at han finnes, at han er virkelig. Og holder ikke det, så holder ingenting.